lim, men så er det litt klumpete når du tar på det, så jeg vet ikke. Det er en måte å finne ut av det. Clip off the top, og det var mel, det var det jeg tenkte meg. Mel, mel, mel. Det er samme melet som... oi! Klumpete mel. Dette tror jeg faktisk rett og slett er det melet som var i den snøballen. Blandet med litt vann. Veldig interesting. Ser igjen ut som en stor kvise. Som er... Og nå stinker fingrene mine. Klipper vi denne i to, fordi... Why not? Og der er den helt tom. Videre til the one and only jordbær. Oi, oi, oi. Jeg gleder meg til å kjenne... Åh, den her... Den her... Hva er det den lukter? Den lukter de bilene som vi lekte med på barnehagen. Og den har jeg ikke lyst til å ødelegge. Se så fin den er. Så pen. Altså, den lukter så godt. Den lukter som lekene som jeg lekte med når jeg var barn. Ok, skal vi se om den klister seg til veggen. Det har vært morsomt til nå. Litt. Jeg tror vi bare begynner med å ta av toppen. I'm sorry, og jeg tror forresten det her er sånn mel som i sted. Oi, definitivt en litt mer limaktig konsistens. Oi, oi, oi. Ok, den her er klissete. Den er kliss, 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 klass, kliss, klass. Kliss, klass, kliss, klass. Ew. Jeg tror vi bare må gjøre dette veldig enkelt og greit. Veldig klistrete. Jeg ser på meg at hvis jeg får det her i øyet, så kommer jeg til å bli blind. Men jeg liker jo å leve litt på kanten, så... Call me. Nei, dette var flott. Fint. Bra leke. 10 av 10. Veldig lei meg for at den er ødelagt. Nå føler jeg vi må stress less med litt Barbie-slim. Og jeg er spent på å endelig ha ordentlig godt slim i mine hender. Jeg håper ikke dette er sånn ekkelt slim som jeg hater. Men det er det helt sikkert. Jeg vil ha sånn fluffy slim. Men det må jeg bare forbønne meg på. Det er det helt sikkert ikke. Nei, det er det ikke. Åh, det her kommer til å være så blått. Ok, ja vel. Barbie med blått slim. Eww. Nei, men dette var ikke så... Jo, det er klistet. Ok, glem det. Ok, mye følelse på en gang her. Og dette føles akkurat som det slime som man kjøpte på matbutikken før. Fy! Fy! No! Ok, så dette er slime. Overraskende digg å ta på, men litt for klistrette. Litt for konsistens av barnesnør. Inni denne så er det altså en ring. Så, og det stinker i hele leiligheten nå. Så det er kjempeflott. Så jeg tror... Hvem er det som kommer på de greiene her? Du skal bare... Ta vekk. Dette er så... Gross. Faktisk. Ok. Ja, ok. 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 Og så er det en pose inni her. Jeg tror vi bare må kaste den saksen etterpå. Jeg tror ikke vi kan bruke den. Og inni her får du en ring. Og den ringen er med... Hvem er det på? Men oh my god, ringen er cute. Den har på en måte små stjerner inni seg. Og den var jo egentlig litt søt, altså... Dette var jo verdt alt. Og det passer meg. Men altså, denne kommer jeg til å bruke i kveld når jeg skal ut. Ja. 100%. Denne er jeg nesten nødt til å ha på
for resten av livet, om ikke mer. Nå har jeg lyst til å klippe opp denne tusenpennen, og jeg tror vi skal bare gjøre det kjapt og smertefritt, fordi jeg synes litt synd på han, men jeg lurer på om det er noe. Jeg tviler på at det er noe spesielt inni de der små klumpene, men det, you never know. Så let's see. Var det noe inni her? Var det noe? Nei, ikke sant? Så da tror jeg vi bare gjør sånn her, at vi tar den. Det er ingen som trenger så mange ben uansett. Så der! Ser han ut som en hund, nesten. Og der! Altså, til nå så er jo dette en gave i seg selv. På tide med animal balloon. Den her er jeg veldig spent på den nå, fordi at jeg skjønner ikke hva. Asj, jeg har fortsatt slim mellom fingrene. Her får vi med en så liten pinne, og her er da grisen. Så jeg ser for meg at vi bare skal ta denne pinnen inn i rumpehullet her. Må det jo bare være å blåse. Kanskje ikke. Hvorfor går ikke dette? Ok. Ok, nå holder jeg på å svime. Insert. Blow it. Ok, hold. Men hvor er det? Skal jeg ikke ta den inn der? Det må jo være der. Det er det eneste stedet hvor det er et hull. Oi. Ok, nå sprakk noe i hvert fall inn der. Oi. Ok, vi prøver nå. Hvis denne sprekker, så tisser jeg på deg, altså da dør jeg. Oh my god! Vet du hva den ser ut som? Den ser som en oppblåsbar fisk! Den er så søt! Ok, bounce it. And kick it! Woo! Jeg har ikke noen å kaste til, men jeg kan kaste til veggen. Throw it! Den er litt i ubalanse. Yeah! Dette er kanskje litt mer morsom aktivitet hvis du er flere. Men jeg må jo klippe opp han nå, men nå er jo den blåst opp, og jeg er litt redd for at ballonger skal sprekke og sånn. Det er jeg ikke så glad i. Ok, jeg er bare nødt til å klippe den. Jeg må overgå frykten min. Jeg må være kul og sterk. Hva er det verste som kan skje? Hva er det verste som kan skje? Tør ikke! Hva skal jeg gjøre? Tør ikke! Oh my god. Hvorfor synes jeg det her er så skummelt? Ok. Jeg vil ikke at den... Ok, det var veldig... Skjønner det? Det var ikke noen eksplosjon. Og der er han død. Jeg tror det er på tide med en ny banan. Banan er gøy. Jeg tror det her er litt av samme greia som de tidligere. Oi. Med det litt sånn limaktig konsept. Altså, det her ser jo helt... Altså, ok. Ja, altså, jeg skjønner... Ok. Vet du hva det her skjer? Ok, hvis det her kommer ut i en del, så kommer jeg til å kaste opp. Se nå. Se nå. Og... Det er det ekleste jeg har sett hjemme i mitt liv. Men hva er det her? Hvorfor? Altså, det ser som sukker. Det ser som... Ser dere det? Hva er det her for noe? Hva er det her? Altså, det her har jeg ikke peiling på hva er. Hvis noen vet hva det her er, please let me know. Nå har jeg ventet en god stund på den her, og jeg har ikke tid til å drive og vente på at den skal komme ut av denne, så jeg tror... Oi. Jeg
tror vi bare er nødt til å få den ut med makt. Oi! Der! Ha! Så ut av denne så kommer det en slav! Å, så søt! Men denne er den som vokser. For den kjennes litt rar i konsistensen. Den var så søt! Den vil jeg heller ikke miste, for å si det sånn. Disse to kan jeg legge opp i vann. Og så kan vi se om det blir noe større med tiden, men jeg tviler altså litt på det. Men følg meg på Instagram på Cornelia Thorsen for å se utviklingen deres etter hver dag. På tide med the grand finale. This one right here. Og jeg tror at vi bare har en ting å gjøre. Og det er bare å sette i gang med klippingen på den her. Så her har vi den. Det er sikkert 100.000 Orbeez inni denne. Og så klipper vi bare et pittelite hull. Ser dere at når den kommer ut her? Oh my god. Wow! Det var så å si alle, og for en opplevelse det var. Jeg ble helt stum, jeg greide nesten ikke å si noe. Det var fantastisk, det var mitt høydepunkt så langt i år, i hvert fall. Jeg bare klipper den over. That's the end of the show, you guys. That's the final. That's the money shower right there. Det var det. Dette har blitt min kanal. Så hvis du likte denne videoen, vær snill. Lik, kommenter og abonner, og vær så snill og følg meg på denne kanalen. Det betyr så mye for meg. Jeg ser at det er mange av dere som ikke abonnerer på min kanal. Vær så snill, gjør det. Vi er en liten familie her som har det kjempegøy og moro. Jeg vil at du skal være med i gjengen. Vi snakkes selvfølgelig til neste uke. Bye, bitch!